Webinaret presenteres av... Da har vi fått med oss her i studio i NITT, Nils Håkon Risberg og Terje Aas. Velkommen til dere. Takk for det. Vi skal snakke litt om fremtidsfullmakten nå. Og aller først, Terje, da tenkte jeg å høre med deg. Hva en fremtidsfullmakt? En fremtidsfullmakt, det et dokument hvor du bestemmer hvem som skal handle på dine vegne. Hvis du kommer i en situasjon hvor du på grunn av en sinnstilstand, for eksempel demens, eller en annen alvorlig svekket helsetilstand, ute av stand til å ivareta dine egne interesser. Og vi kan jo se på den definisjonen som vergemålsloven sier om fremtidsfullmakten. Hvis du får opp den på skjermen nå, så står det at en fremtidsfullmakt er en fullmakt til en eller flere personer om å representere fullmaktsgiveren etter at fullmaktsgiveren på grunn av sinnslidelse, herunder demens, eller alvorlig svekket helbred, ikke lenger i stand til å vareta sine interesser innen de områder som omfattes av fullmakten. Og fullmaktsgiveren her, det jo den som da bestemmer hvem som skal handle på sine vegne, og som oppretter dokumentet og bestemmer hvem som skal være fullmektig, og rammene for fullmektigens oppgaver. Så det på en måte kjernen i det her med fremtidsfullmakten. Og så er det jo da litt sånn, kan man jo stille spørsmål, hvem er det som kan være fullmaktsgiver, og hvem kan være fullmektig? Og det ganske få begrensninger på. Fullmaktsgiveren må være over 18 år, og skjønne hva det her fullmakten innebærer. Og fullmektigen må også være over 18 år, og det et vilkår der om at den ikke må være satt under vergemål. Hvorfor bør man opprette en fremtidsfullmakt? Det ingenting man må gjøre, men det gjerne en forsikring mot at, eller for at man får ordnet livet sitt, eller at livet blir ivaretatt som man ønsker det, hvis man kommer i en situasjon at man ikke klarer å gjøre det selv. Så uten en fremtidsfullmakt så er man jo prisgitt den vergen som blir oppnevnt av statsforvalteren, som man ikke har noe med å gjøre i det daglige, som man kanskje ikke kjenner, og også godkjenning på mange disposisjoner av statsforvalteren. Ønsker man at man skal, hvis man blir utsatt for en ulykke, kan jo være, det trenger ikke å være bare for gamle folk der, men det er klart vi tenker mest kognitiv svikt, demens og sånne ting når man snakker om fremtidsfullmakt, men det er jo like aktuelt med at man kan bli utsatt for en ulykke som gjør at man ikke er i stand. Hvis man da ønsker at det er noen man kjenner, stoler på, som skal få ordnet det, ordnet opp og ivareta interessene, så er det veldig fornuftig å lage en fremtidsfullmakt. Og så er det jo også slik at for dine nærstående, så er det jo veldig greit at man vet at det noen som har en fullmakt til å ordne opp hvis noe skulle skje. Så det vi ofte ser at ektepar lager jo gjensidige fremtidsfullmakter for det tilfellet. Det er jo på mange måter en forsikring der. Vi håper ikke denne fremtidsfullmakten skal bli nødvendig å bruke, men den ligger der hvis man skulle komme i den situasjonen. Det blir som også, jeg tenker sånn, det er jo ingen som i utgangspunktet ønsker at man skal få nytte av fremtidsfullmakten. Så blir det litt sånn som å skaffe seg annet sikkerhetsutstyr, for eksempel et brannslukningsapparat eller sånn. Du håper aldri at det kommer til nytte, men den dagen det blir nødvendig, så er det veldig greit å ha den der. Du har nevnt jo litt grann fordeler, men er det noen andre fordeler man kan trekke frem ved en fremtidsfullmakt? Altså, jeg var jo litt inn på at man får større frihet til å styre hva man ønsker. Den kanskje viktigste forskjellen er jo det her med forskudd på arv. Mange ønsker jo, hvis man skulle komme i en situasjon at man er på en institusjon, har en stor formue som man ikke har noe glede av, så ønsker man kanskje å overføre det her til neste generasjon. Man har mye større frihet til å overføre eller å bestemme at det skal deles ut forskudd på arv til arvinga når man har skrevet en fremtidsfullmakt.
Det kan være vanskelig å få gjennomført hvis man har verge og statsforvalteren må godkjenne det. Da er det litt behovsprøving og sånne ting. Men med en fremtidsfullmakt så kan man fritt bestemme. For eksempel hvis man har laget et testament, at det skal foretas utdelinger som forskudd på arv i tråd med testament som man har utarbeidet samtidig. Den ene store fordelen. En annen ting som en del er litt opptatt av, og nå skal ikke vi bidra til at det offentlige ikke skal få så mye midler som mulig i sin kasse, men det er jo en realitet at når man havner på sykehjem, så betaler man jo egenandel etter en, hvor stor pensjon man har, og to, hvor stor kapitalavkastning man har på formuen. Så en stor del av kapitalavkastningen på formuen forsvinner jo til egenandeldekning på sykehjemsplass, hvis man sitter med betydelig kapital. Og da har man jo mulighet til, mange vil jo da ha mulighet til også å kunne overføre og gjøre et generasjonsskifte mens man er i livet, for at dem som kommer etter skal få glede av den avkastningen, rett og slett. Så det er jo kanskje de største fordelene. Da er det vel kanskje bare å komme seg videre og sette i gang, og da, Terje, kan du si litt om hvordan man oppretter en fremtidsfullmakt? Ja, det som er viktig når man oppretter en fremtidsfullmakt, det er jo at formkravene følges. Og formkravene, de fremgår av vergemålslovens paragraf 81, og det er absolutte krav for at denne fremtidsfullmakten skal være gyldig. Slik at hvis man ikke har fulgt formkravene, så kan da statsforvalteren eller andre si at den holder ikke vann, og den må settes til side som ugyldig. Og vi kan jo gå igjennom den bestemmelsen i vergemålslovens paragraf 81 og se på de her formkravene. Og som det fremgår da, så er det, skal en fremtidsfullmakt gjøre skriftlig. Altså det er det første formkravet. Det er et krav om skriftlighet. Og så skal det være to vitner. Og de to vitnene må fullmaktsgiveren ha godtatt. Og de skal være til stede sammen, altså begge vitnene og fullmaktsgiveren skal være til stede sammen. Og de skal vite, altså vitnene skal vite at dokumentet er en fremtidsfullmakt. Og mens de her vitnene da er til stede, så skal da fullmaktsgiveren skrive under dokumentet, eller vedkjenne seg si underskrift om vedkommende har skrevet under før. Så det er de absolutte vilkårene, sånn at det er skriftlighet, to vitner som vet at det er, som er til stede sammen, vet at det er en fremtidsfullmakt, og som er til stede når fullmaktsgiver da skriver under eller vedkjenner seg underskriften sin. Og så må de her vitnene da ha fylt 18 år, og de må ha da evne til å forstå betydningen av underskriften. Og så er det noen begrensninger i forhold til hvem som kan være vitne. Og det er da ektefelle, samboer, foreldre, barn og barnebarn av fullmaktsgiver. De kan ikke være vitne. Så det er viktig å ha med seg. Det er jo litt sånn likt med testament. Der er stort sett de samme reglene, de samme formkravene. Nå har man endret litt på testamentsreglene i forhold til om vitnene trenger å være til stede sammen. Men det er viktig å være klar over når det gjelder fremtidsfullmakta, så er det krav om at vitnene må være der til stede sammen med den fullmaktsgiveren. Så vil jo mange spørre seg nå når vi går gjennom de formkravene her om trenger vi å bruke en advokat på her nå? Er det så avansert? Og vi som lever av det, vi burde jo kanskje ha sagt dubninger ja til det, men det må man altså ikke. Det er fullt mulig å lage en fremtidsfullmakt på egen hånd. Det finnes en god del maler på nett, blant annet har statsforvalteren på hjemmesiden deres. Vergemal.no heter vel den siden deres, hvor det ligger både med opplysninger om fremtidsfullmakten, men også eksempler. Men det man skal være litt oppmerksom på når vi sier at det er veldig greit å gjøre det selv, at det kan være behov for å se litt ting i litt mer perspektiv, altså har man behov for å gjøre noe
også med døden for øye, altså at man bør lage et testament der, og bør de her dokumentene samkjøres, sånn at man ikke kommer i en situasjon at den ene dokumentet blir i strid med det andre, og kanskje er det også behov for å se på samboeravtale, ektepakt, hvis det er uklarheter enten i den ekteskapelige formuesforholdet eller mellom samboerne. Så i noen tilfeller, særlig hvor det blir litt mer komplekse forhold med særkullsbarn og fellesbarn, så kan det være fornuftig å søke advokatbistand, men en enkel fremtidsfullmakt er det helt mulig, fullt ut mulig å ordne på egen hånd. Og nå kanskje skal vi se litt på hva er det som står i en fremtidsfullmakt. Nils Håkon, har du noen gode tips til oss der? Ja, tips vet jeg, men i hvert fall hva som er vanlig at man regulerer, eller det er jo litt opp til hver enkelt. Altså, man kan gjøre denne fremtidsfullmakten så omfattende som man ønsker, men det man normalt regulerer er jo de økonomiske forholdene som ene bolken av det, så typisk betalt regninger, forvalte formue, kjøpe og selge aksjer, du kan ha drift av næringsvirksomhet, salg av fast eiendom eller utleie drift av fast eiendom. Så egentlig alt håndterer gjeldsforhold, alt som har med det økonomiske å gjøre. Og så er det alle former for personlige fullmaktsforhold, og det går jo på å representere og ivareta rettigheter overfor helsemyndigheter, altså utom det rent økonomiske. Kontakt med NAV, søknad om sykehjemsplass. Noen vil ha inn bestemmelser om at jeg skal være fredag hvis jeg hamner på sykehjem, så skal jeg ha meg en halv flaske rødvin på rommet mitt, eller du kan egentlig bestemme det meste. Jeg vil på Lerkendal på fotballkamp så lenge jeg er i stand til det. Loven setter noen få begrensninger på de personlige forholdene. Det er vel, du kan ikke vedta farskap på vegne av fullmaktsgiveren. Du kan ikke delta i valg. Du kan ikke godta organdonasjon, for eksempel. Så i det aktuelt så må du ha tatt stilling til det før du kommer i en sånn situasjon. Er det da noe krav til at man skal være, hvis man er fulle fem, som man sier, så trenger man noe legeerklæring eller et eller sånt for å dokumentere at man faktisk mener det man signere på? Nei, i utgangspunktet gjør du ikke det. Altså, er du en normalt frisk person, så trenger du ikke det. Og da vil jo vittnene kunne si at du kan jo gjøre det i påtegninga, at han tar inn en passus om at han forsto betydningen av det, og så vil jo vittnene være en dokumentasjon på det. Vi får jo av og til henvendelser fra personer som vi bistår som kanskje har en begynnende kognitiv svikt, en begynnende demens. I de tilfellene så anbefaler vi at man tar med seg denne fremtidsfullmakten til fastlegen sin, tar en prat med han, forklarer hva man har snakket om det, sånn at fastlegen får et inntrykk av at her skjønner han faktisk hva han har skrevet ned på, og det her er noe han ønsker, og får en legeattest. For det vi ser av saker hvor du ikke har fått stadfestet denne fremtidsfullmakten i ettertid, er jo ofte hvor det har gått svært kort tid ifra du har skrevet fullmakten til din trår i kraft. Altså, du skriver fullmakten i år 1, og så kommer du i år 2 med en legeerklæring på at du ikke er i stand til å vareta dine egne interesser. Det er jo da det kan være tvil om den er godkjent, egentlig, om den er riktig opprettet, da, om man skjønte rekkevidden når man gjorde det.